Det fascinerende med Ove jo at han er en skikkelig grinebiter. Han er en surpump, en grumpy old guy. Men så blir man glad i han i løpet av historien, og det er jo det som er stykkets genialitet, synes jeg da, at denne reisen som Ove tar oss med på gjør at man liksom går fra å være litt sånn irritert på denne grinebiteren til å virkelig bli ordentlig glad i han på slutten. Det blir man jo fordi at man skjønner at han har et prosjekt. Han har en stor sorg i seg. Stor sorg i livet sitt, og den handler jo om hans kone da, som har gått bort. På bånd så har Ove et veldig stort hjerte. Og det sier legen også som er på sykehuset at Ove har en hjertefeil. Problemet hans er at hjertet hans er for stort.